Blir du glemst å jobbe i plastindustrien? Lite grann, det. Jeg ser du jobber litt på fritida her. Skulle ta noe rust, da. Det er jo litt riktig fint. Kan du vise oss denne bilen du går til? Ja, det er galt. Som har skjedd! Ja, det er mye igjen på det dekket, da. Har vært det å kjøre sånn her, da? Nei, det har jo vært å kjøre det før det. Et eller annet sted. Gjøtten er opp.